Bak disse dørene sitter 19 av de fryktede bråkemakerne Bad Blue Boys etter at de ble arrestert av politiet på lørdag. Det er to stykker på hver celle, og det pleier jo ikke normalt å være, for dette er jo det vi kaller for varetektsceller. Ledsagende arrestforvarer Bjørn Melligen har fått et helt annet bilde av de omtalte fotballsupporterne. Ja, de har jo oppført seg helt eksemplarisk, og rett skal være rett. Det har ikke vært noe knust av dem, og har vi sagt en ting til dem, så har de fulgt opp med en eneste gang. Så vi føler at dette er eksemplarer ut av supporter i hvert fall. Dinamo Zagreb-supporterne er beryktet som bråkemakere i fotball-Europa og har ikke noe godt forhold til media. Det fikk blant annet fotografen erfare utenfor politistasjonen i Bergen i helgen. De ble utvist fra Norge etter å ha brutt utlendingsloven. Politiet i Bergen har ikke opplevd lignende før. Ja, det var ikke noe som vi hadde regnet med. Vi trodde jo at så lenge kampen forløp rimelig greit, de var rimelig rolig, så hadde vi jo håpet at de hadde reist ut på vanlig måte, men det skjedde jo ikke sånn. I morgen skal hele 40 politimenn ledsage de 39 supporterne ut av landet, hvor politiet har booket dem et eget charterfly på statens regning. Har dere lært noe av denne episoden her? Ja, vi har jo lært det at vi må kanskje passe nøyere på etter en slik kamp, og også kanskje også i forkant bli strengere i forhold til når de kommer til riket.